Ja, nå er jeg oppe i Skyttekollen da, så er jeg på vei inn i skogen, og skal gjøre et lite filmprosjekt. Og jeg skal lage en skogfilm, og det er hverken dagstur eller overnatting på gang for meg. Og jeg skal få slippe å høre at jeg prater og tuller og surrer. Så vi får lage en film da, så man kan få ro i sjelen. Og nyte naturen. Det var det jeg tenkte jeg skal prøve å få til. Så blir det spennende da. Det blir litt eksperiment for meg, for jeg gjør en del nye filmshots som jeg ikke har gjort tidligere. Så vi får se hva som skjer. Dere får nyte filmen da. Ha det bra.